Tørn. Og det er en sekser som fyller for Riseng. Og det gir Forsland et åpent striddrag. Og det ligger 1,2 millioner i midten. Jeg kan ikke se hvordan Forsland kan kaste her. Nei, jeg er enig med deg. Jeg blir litt overrasket hvis ikke turneringsliv til Raymond Forsland henger i en tråd. Og han er så langt bak, og det kommer på med en eneste gang, og Riseng har striden. Forsland trenger en treer eller en åtter. Åtter eller treer. For turneringslivet til Raymond Forsland. Blir det fin river for Forsland? Nei, det gjør det ikke. Det er en knekt, og vi har en avgjørelse. Martin Riseng er Norgesmester i fixed-limit 2019. Martin Riseng, hvordan føles dette her? Veldig bra, selvfølgelig. Moro å bli norgesmester. Du har vært veldig nære mange ganger. Har du telling på mange finalebord du har? Ja, det har vel vært en tre eller noe sånt. Fire kanskje? Ja. Hva betyr det for deg å vinne? Nei, det er jo mye prestisje da, å endelig få en titel. Jeg har jo vunnet Fixed Limit online tidligere, men det er liksom ikke like stas som å vinne live. Da. Så fryktelig moro. Er du den eneste i vennegjengen med NM-titlen nå, eller? Ja. Så hele railen her håpet jeg skulle bli nummer to da, så jeg ikke skulle bli for hoven, men... Du har spilt NM i mange år nå. Hvor mye poker spiller du? Nei, det blir ganske mye. Ja. Lever du av det? Nei, det gjør jeg ikke. Hvordan kommer du til å feire seieren? Er det rett inn i neste turnering, eller blir det ro? Ja, late dragon på 8-game er rett rundt hjørnet, så nå er det bare å komme seg inn der. Jeg skal bli årets spiller i år, så jeg må da komme meg inn i den så fort som mulig også. Tusen takk. Gode ambisjoner. Gratulerer med seieren. Tusen takk for det.